Håvast AP sperter av stiatallene undan granna oppgjørene, så det 8 liv på 36 vi legger trusda fra början. Men utan at ha gjør nekka urslit. Og i hinun endanon det her Marra Neiver. Morsten Hørk legger en gåan bult i 4, og her inne Stig Roar Søbstad Hagstor. 1-0 til AP. Stig Roar har veldig gjør seg galdande i Vodafone-dalten i år. Hette mål nummer 5 til honom. Etter målet teker AP i brennan løte, men det Totar Kvito som mest vandamikler framfor målen. Jalgrum Elter nær vi har skåret sitt første mål og Kvita bunnan. Bar Åsen har vist seg å være en fangur for B36. Til reisning han som skårer og får Jalva i råkningskapen. 1-1. Kan leika jant av Archon, og møvlagar var jo baun enn dom. Stig Roar for en gilta møvlagar blod av 2-målsskytte, men etter at han har snakket Meinhard av, megnar han ångestvekkene ikke å få bolten i målet. AP har jo i fjør en av de beste verjene i landet, men verjan har kanskje vært det største veipunktet i alene i år. Aristet gjør et ekla personlig mistag, Jalgrum Elter til 2-1. B36 avvis å vinne 4 serien av det. B36 har jo flere muligheter at avgjøre dysten. En av største for Christian Morsen etter godt kontroll. Jakob Borg finner Christian, men Torur Thomsen storbjerger i AB-malen. Roald Jakobsen reiser nærvig på returen, men inn vil bølteren ikke. Og til å komme på 36-erne at enkra at han ikke tok av mulighetene å punktere dysten. Tøy stått under dessa låg i Gallium på 36 brottsteinen. Først Meinar Johansson eller Dimitri Jankovic tar oppbyrd av å rotta bollen borster, og til enda vi Morsen Overgaard fær sørsta foten av. 2-2 som eisen gjør det endelige støvan. På 36 framvis 8 li, men her var nå ikke fullt stiatel etter 4 omfær. Vi javner ikke noen tvifalda i AP sunne sti, så tar nå her var finnes 2 sti og kontina. NSU ikke kommet vel fra byen etter fotballsåret. Tar av bæsj finnes 8 sti. Tog var alle nei gjort til Ronavishingon av vinne og hape. I fyrre halvdje var ikke det høyt flotte fotballspillet suttja. Linje kom til hver som møvlega. Først det Mila Kulic som røyner seg for hape. Og så gjennom det Christian Høgne Jakobsen for NSU. Og gjør halvdje ikke en bedre spill framfor Bauen Lyon. Hape kommer bøyna ved til en større møvlega. Simon Samuelsen til Rekna Poulsen, men vi synner av. Miskas i 17-halvdje blir NSU gjelder trust og hape målet. Og i 3-4 minutter gjør rett urslit. NSU spiller vi fin og sender og syna midtlån. Jan Marsten Morsen sender bølten i 4. Simon Rekvi i hapemålen fengar ikke bølten. Og så får Christian Høgne Jakobsen lagt NSU i 8-8-0. Da kommer vi ut i 50 minutt. Men det alt også er Ronavishingar for å mekna få sin første sigur i år i hus. Men så skulle det ikke være. Han tror at fløten legger bølten i 16-meteren. Tauringar Akselsen skjuter. Anders Skanko bjerger første syfte, men får ikke tema alle bølten. Henrik Rupeksen javner til 8-8. Ronavishingar slår ikke en gang da nøyes vi en javnløg. Vi er i ivetøyne. Han tror fløtten for den gilta mulighet er kjøtt på Frytman og letja håp i 8-2-8. Som Eisengers endelig urslit i disse nå. HP ligger nå en samlet og ørenplåse ved 8 stigen. Umien hennes ui framviser bærstiv til øyne stiget og framviser fra Sigurd Gauer. En velbjallvar Suni Olsen satte utskiftningsbunchen og stårar parter av Disnon. Men da han kom av vøtlen i 17 halvdje, fikk han avgjørende løglåt. Tendigsta ståra i 4 halvdje, Fire Malmö-løgar. Naskast og røntna fyrir stegjen finner gestner og Sundalennon takk Gudmund Nilsen røyne seg, men Gesatori og Vikingamallen bjargar til Hodna. Så 30 minutter løgter av 17 halvdje. Ebis Reimer over Fruspark, bønt utanfor Brotstein. Hans Paulus Samuelsen vil setra kjøta, og han gjør ikke med der enn å sende bøtten bønleis i nede, 8-0.
Stått etter malet vil gestene og med og færre av vøtlet til Alex Dos Santos for sitt annet gula kort. Sjalt om Sundalagsmenn og med og færre så kommer han til flere gåer Malmö-lager. Her fyrer spalteren inn i Vucinga-brottsteinen og enden er skåtet fra Soren Angel reger tverstreie. Da satt halvøyre halvrunden vil Sonny Olsen sentra vøtlen. Men han ikke mer kommet inn, så får Ebestreimer brottspark. Bulteren reger armen til Atle Gregersen. Og domaren Dagfinn Olsen pågjør bletten. Brottspark. Kristoffer Jakobsen vil sette skjøta, og han skårer 2-0 og alt bender at Ebestreimer for å stave i 8-3 Stinon. Men Vucinger vil ta analys. Sonny Olsen viser en affær hvordan gav frisparkskytte han 2-8 og vevner Birke Slatter i Sarpsborg. Nu trøst i Heimali for å få utgjørende male, og Nenad Stankovic reisende nærvi. 4 minutter til dialog og Heimali i Alobe. Finne Justinesen legger inn 4, Rene Torkar Bjarkar, men fer ikke helt til Bulten. Og Salve Vatnamar i kvikur og fer liggende Bulten den sønneste tøynen innom Malsigna. 2-2. Soren Angel nærvi at trygge Ebestreime og Trustine. Men skallaren fer vi Suinau. Det ender 2-2, og et stig upast. Det var i ytla ta i UF tog imot opp i 41 og fukla 4, men det var to spelande. UF byrja distin vi letja størst trust opp i 41-målet. Feratna fer sleppa tar i jøknun og sujunon, men Heimali fer ikkje håla. Øssur Dalbu hei mølagan a koma av maltalna, men kanonen tja fyrvrand i NSU-legarnon ikkje helt stille inn enn. Ta gong da betre tja makkarnon i Alopnon, Rekva Jakobsen. Ein goer baltren 4, og her inne kommer Rekvi storleibande. Oppenborren Lasla til UF, 1-0. Bi 41 la lengt atri av Vøtlenon og høytte skjolda malet tja Jakob Mikkelsen. Simon Hansen røyner seg ved lengskådet. Onkes vekna klattar Jakob Mikkelsen såleis at balten endar i malen. 1-1 som eisen gjørdest endalja støvan. Et urslit som sandøyngar kanskje kunne være best nøgde vi. Det hendte ikke ståra første 20 minutter av Disnon. Line lurte kvann annan av, og virkelig Malmö-løgar var så å si ønsker. Og ta løgerne kommer til gava støver, få veierløgerne rudda balten borster. Her taklar Sonny Hørk Niklas Johansen og vanden av Heson Sinne. Som fyrir halvøyke loger blir linja sleppa bremsen i Sinter. Og særlig Heimali kom til flere bruklige rønter. Obi Charles fra første røntna. Og så gjerne vil Palli Augustinesen sender av sted. Rønja litt av bølten opp om Lada Filipovic, men skåter fyr om av 4. Lødesøytene gjør Bjotrush variant av trubel fyrir seg sjølva. Lada sløser vi en utsparsje. Bølten fyr bant ut til Mamuka Toronjatse som smekkar til. Men Bjotrush malverien bøter om skian og bjargar. Og vennjeren til Toftamonnen, Bulma Claud Jakobsen, alt annet enn glad for til han ser av Vøtlenon. En FC Sora i rønt. Opp i tveitese, men Lata i fotlar langt og bjargar. Størsta målagene for Halloge få til Gestner. Senior Hørk mister bulten, og så veteranen Øster Hansen skjøter. Beina kjøs mot malen, høkker til, men at først treie. Anke Malkjem fyrir stegjen, 0-0 ta færre vær til Hallogs. Heimali truste på veien i 17 Halloge, og ta 12 minutter i løkter gjør vi truste i urslit. OP vil spalte fruer inn i Brosteinen, legger inn til en pura frien Jon Krosla Poulsen, 8-0. FC Sora står til nudisten, og ta 20 minutter i retter 18 mala øyenen. Bultene vil spalte fram etter miene. En B8-truslager stretcher seg, åpen og spiller OB fria. 2-0. B8-truslagerne vil gjøre vi at OB var lengstader. Men da bultene kommer fra øynene til Reier, godkjenner dommeren Peter Reiners Malle. 2-0. Toftamen færer nå langt frem av Vøtlen for å komme inn til disten. Og da 20 minutter etter, Minka tar om munnen. Keita som kom inn i 17 halvøyde slipper leiser i høyre søye. Legger inn 4 av Paul Johannes Justinesen, berska sitt innarsøyna. 2-1 og spenninger atter i disten. Men gleden i stokket til Årsdalsfellanon til lødesøytene vil distren avgjørder. Jon Krosla Poulsen spiller OB Frian. 3-1 FC Sora vinner sin første dist i beste døltene.